Og i 1. Mosebok 12, vers 7, så står det: «Da åpenbarte Herren seg for Abraham og sa: Din ett vil jeg gi dette landet.» Legg merke til det. «Din ett vil jeg gi dette landet.» Og hva skjedde med Abraham? Han bygde det et alter for Herren som hadde åpenbart seg for ham. Og når du går til kapittel 13 i 1. Mosebok, vers 15, så står det: «Hele det landet du ser, til deg vil jeg gi det, og til din ett for 100 år.» Nei, det står «for alle tider», står det. Tenk at biskoppen i den norske kirke ikke leser det. Tenk at så mange frikirkelige pastorer i frikirkebevegelsen ikke har noe sans for dette. Det er jo en tragedie. «Men jeg skal gi dette landet til deg og til din ett for alle tider.» Så går vi til 1. Mosebok, det 17. kapittel, og vers 8. Og hva sier han der? «Jeg vil gi til deg og til din ett etter deg, det landet hvor du bor som fremmed, hele Kanaans land.» Og så gjentar han det: «Til en evig eiendom.» Og så for å understreke, så sier han: «Og jeg vil være deres Gud.» Så skal du få et til. I 1. Mosebok 15, vers 18. «Den dagen gjorde Herren en pakt med Abraham og sa: Din ett har jeg gitt dette landet fra Egyptens elv, like til den store elven, floden Frat eller Eufrat.» Vet du hva det verset er? Det er skjøte på landet. I alle år, siden vi gifte oss, så har hun og meg hatt hus. Og vi har flyttet en del. Og hvert sted vi har kommet som pastorfolk, så har vi kjøpt hus. Men det er ingen som har kunnet komme og si: «Det huset der, det vil vi ha.» Hvorfor det? Vi har skjøte på det. Og her har du skjøte på landet. Men så frekk er djevelen og åndsmaktene. Og hvor frekk er de? At de bruker dette verset, og de roper paroler, og de roper i dag utover hele verden: «Palestine shall be free from the river to the sea.» Da er det det verset djevelen har fått de til å ta. Og hva betyr når de roper det at Palestina skal bli fri fra elven til havet? Det betyr direkte Israel skal opphøre å eksistere. Israel skal utslettes.